En alv er snill, en alv er grønn. Hans spisehatt er alltid skjønn. Alveløftet mitt det er, spre juleglede til enhver. Og hele regla. På barnas liste fører jeg opp alle ting de ønsker seg. Jeg jobber hardt og krever lite, det er alveskikk må vite. Vi skjønner det, alle sammen. Den store slutten også. Det er han sagt, men en gang til nå. Alveløftet vårt det er, spre juleglede til enhver. Ok, godkjent. Så hent rullene, to penner og masse blekk. Vi er ikke engang kule alver, som de som skyter piler eller drar på tur. Eller steker kjeks i et tre. Jeg vil bruke alle.